en gigantisk troll, og alt som skjer der er i Norge. Men Brøye, nå må dere være litt stille. Jeg skal bare klippe bort det som før det her. So we spent the night here, and the Viking Festival is just starting. This is Midgard Viking Festival. So we are here with the Viking clan, and surrounding us are many other Viking clans and lots of tents, craftsmen. So this is one of the better Viking festivals I've been to, actually. Hi. Det er det samme igjen! Deilig horn! Se blant annet!
sånt der. Kim Larsen, se her. Skal jeg hule seg? Hva er det du gjør der? Hva er det du gjør der? Noen det flotte har vi der. Dette noen av de flottbrystende, beste krigere Norge og Danmark kan oppdrive. Ja vel, er krigerne klare til slag? Ja! So that was the Midgard Viking Market, Viking Festival. We enjoyed our stay here, and I hope you enjoyed this video as well. So until next time, take care.